Industri 4.0, IoT og digitalisering. Hørt det før? Bør digitalisering være et mål i seg selv, eller et middel for verdiskapning og utvikling? I EY Sky tror vi på det siste. Vi mener at vi har ufarliggjøre forandring. Vi vil kunne hjelpe våre kunder med å se hvilke muligheter som ligger i endringen. Utnytter du all dataen din? Hvor mange ulike systemer har du som skal snakke sammen? Hvordan styrker konkurransekraften? Vi mener at det mye å hente i å få dine systemer til å snakke bedre sammen. I EY Sky kan vi digitalisering. Vi er unike fordi at vi er fullstack SAP-leverandør og har mer enn 15 års erfaring med IBM Maximo. I tillegg til at vi har kompetanse på fremtidens AI-løsninger fra utvikling til analyse. Vi gjør SAP tilgjengelig for alle i bedriften gjennom et smart brukergrensesnitt. Og hvor smart er det ikke? Med en løsning som forutser og planlegger vedlikeholdet før den inntreffer. Hvordan får vi EY Sky til alt dette? Vi tør å tenke nytt. Vi er fagspesialister og teknologer. Sist, men ikke minst, vi er mennesker.